think that look tells the story. Bruins fans, many of them who have already exited into the night, are shocked. Counting the seconds down in St. Louis, because after 52 years, the St. Louis Blues have won the Stanley Cup. I can't believe it. This is not a dream. This is real life St. Louis Blues party. Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til en ny episode av Høykølle. Jeg Markus Sande Iversen, du Roy Kvatningen, og hvordan går det med deg, Roy? Det går fint. Jeg glemmer stadig vekk å ta influensavaksine, for jeg så sjelden hos legen. Jeg jo heldig, vært heldig sånn sett. Så nå sliter jeg litt med at jeg ikke har tatt influensavaksine. Det skulle jeg gjerne ha gjort. Så jeg må prøve å huske neste år. Du begynner rett og slett å få kjenning. Ja, nå begynner jeg å bli frisk igjen, men det tar jo så inn i granskeven lang tid, da. Folk har spurt meg så mange ganger siden jeg flyttet hjem til Norge sommeren 2018 om jeg savner New York, og det gjør jeg veldig sjelden. Men om vinteren må jeg innrømme at det svaret er stort sett alltid ja, enten det er for kaldt, hovedsakelig for mørkt. Det er så utrolig mørkt i dette landet her. Det er mørkt når du går på jobb, og det er mørkt når du går hjem fra jobb. Og så er det denne influensa-greia da, hver eneste vinter, som sitter så lenge. Så ja, men nok om det. Det var ikke så interessant. Der da. Har dere, folkens. Rett og slett miserable, du. Neida. Jo takk, det går bra. Jeg hadde holdt i masse, men det, sånn er det. Du må ha lært deg nå at hvis du stiller meg et spørsmål, så får du svar. Du får ikke bare noe nonsens. Ja, og sånn er jeg i real life. Det er sikkert ingen som tviler på det, men stiller du meg det spørsmålet virkelig? Du bør ikke stille meg sånne spørsmål, egentlig. Egentlig bør jeg bare råde folk til å ikke stille deg spørsmål whatsoever. Hold dere lengst mulig unna. Du, denne uken kjører vi på med litt NHL. Ja, beklageligvis får vi vel nesten si. Nå er jo ikke det så beklagelig for oss, da, for vi er rimelig NHL-punch begge to. Såpass NHL-punch at vi trenger jo ikke å forberede oss noe til de episodene her. Det er litt verre med norsk hockey, for det er ikke plass til alt. Å følge med på alt er veldig... Det blir for omfattende. Så vi skulle egentlig snakke om norsk hockey nå, men vi har rett og slett ikke fått lest opp eller fulgt med nok. Vi har ikke noe å bidra med. Og så skjer det så mye i NHL, så vi, i stedet for å hoppe over en uke, så får vi ta litt NHL, og så får vi komme sterkt tilbake neste uke, tenker du ikke det? Det synes jeg høres ut som en veldig bra plan. Men da må vi love at vi tar norsk hockey neste uke. Da blir det i hvert fall to episoder med... Nei, jeg skal ikke love for mye. Det blir i hvert fall norsk hockey neste uke. På tro og ære, vi kommer tilbake neste uke med norsk hockey. Men denne uken blir det NHL, som sagt, og ukas store snakkes har kanskje vært en liten incident i The Battle of Alberta. Zach Cassian og Matthew Tkachuk. Hva skjedde der? Ja, det er ingen overdrivelse å kalle det den store snakkisen. Matthew Tkachuk er jo en spiller som har litt dårlig rykte i NHL. Det er sikkert mange av hans egne fans som elsker han. Han er en sånn drittspiller som kommer med litt etterslenger og spiller litt over grensen hele tiden. Ikke nok til at det får noen særlig store konsekvenser, og så er han ikke noe glad i å ta ansvar, da, som den andre gjengen gjerne vil, at man skal på en måte, at man skal stille opp i en slåsskamp når man blir tatt til å gjøre noe som er over streken. Han liker jo ikke den biten. Så, og i kampen mot Edmonton så tok han Zach Cassian knallhardt i to taklinger, som NHL bedømte som lovlige. To taklinger hvor Cassian ikke så han kom i det hele tatt. Ordentlig kraftig sammenstøtt. Cassian etter den andre svarte med å dra han ned i isen og grisebanke han. Og da sitter det jo to leire der, da. En som synes Cassian er en neandertalsk tulling som overreagerer på lovlige taklinger. Og den andre leiren som mener at Matthew Tkachuk fikk som fortjent. Fordi det der går ikke an. Man kan ikke gjøre det uten å backer opp med å ta den slåsskampen etterpå. Men her er... Ja, du har vel
tidligere vært ganske åpne om at vi er ikke noe fan av slåssing i hockey. Nei. Men her synes jeg det virket som du var tilbøyelig til å forstå i hvert fall hva Zach Cassian, hvordan han reagerte. Den første taklingen til Tkachuk, der kommer Cassian har pucken bak målet til Calgary, og er på vei foran mål, rundt målet. Tkachuk ser at han kommer, ser at han ikke kommer til å se han, og kjører på med full fart. Så er det noen som kanskje tror at han bremser opp, men det gjør han ikke det helt tatt. Han bare posisjonerer seg for å treffe riktig, og i den prosessen så mister han nødvendigvis noe fart, men det er ikke snakk om å bremse opp her. Han går knallhardt inn, så vender jo Cassian på seg. Konsekvensen blir at han treffes hardt i hodet. Hadde han truffet hodet først, så antar jeg at NHL hadde kalt taklingen ulovlig. Det er mulig han treffer skulderen og hodet likt, eller skulderen marginalt før, men han tar i hvert fall hodet kraftig. Dette er en type takling som kommer til å gi spillere senskader, som kommer til å sørge for at spillere sliter resten av livet, med kanskje tidlig Alzheimer, med hukommelsestap, depresjon og så videre. Hjerneskader, rett og slett. En veldig, veldig farlig takling. Jeg synes taklingen der er grisestygg. Nå har ikke jeg spilt hockey selv, så jeg er ikke helt sånn hva er charging og hva er ikke charging, men han tar jo god fart her da. Så jeg kan ikke begripe at den taklingen der, at det skal være lov å gjøre sånt. Og det trodde jo ikke Cassian heller. Men vi kan jo høre hva Cassian sa dagen etter. Absolutt, fyrverkeri. Ja. Yeah, you got to respect the league's decision. That's basically where it comes down to. You know, you've had some time to reflect. Do you wish you did anything differently? No, I'd do it again, all over again. It's one of those things. After speaking with Paris on the phone, he explained how the hit is not dirty. So that cleared up a lot of, that gave me some clarity of what you can do and what you can't do now. So I put that in the memory bank. And then clean or dirty, if someone takes two runs at you on your blind side, I told them since I've been in minor midget, I've stood up for myself and my teammates. People don't do that to me or my teammates when I'm out there. To me, those are two dangerous hits. If they're clean, they're still predatorial, which is completely fine. I'm a big boy. I love big boy hockey. But if you're going to play big boy hockey, you got to answer the bell every once in a while. Zach, was some of your frustration the fact that there was no penalty on that second one? That if you had looked over and saw the referee's hand in the air, things might have been a little bit different? For sure. Yeah, definitely. But like I said, there's no penalty call. I'm not crying about the hits. It's hockey. It's a game of hockey. It's rough. I thought they're a little bit on the blind side. But at the end of the day, I've laid big hits like that. I've been hit like that. But two times is more than enough. You play with fire, eventually you're going to get burned. And he messed with the wrong guy. And I don't think he realizes that we're in the same division and have a great memory. Zach, are you able to make a case for yourself when you're speaking with Barrows? Because, I mean, I think 7 days ago, Kadri stood up for a teammate and bragged all the guy. And, you know, it was described as pounding pummeling Ryan Lindgren, not much different from what you did. Well, I'm just defending myself, right? If you're going to hit like that, I have to protect myself, and I protect my teammates. It's not my fault. A lot of the league doesn't have guys like me anymore, but if you're going to run around like that, when I'm on a team, it's not going to happen. And I'll take my two games. I'll get well-rested, well-recharged, have some good workouts, and I'll be ready to go when I come back. How do you feel about the support you've been getting online? I mean, Timo Solani even tweeted about it. Yeah, you know what? That was the pretty cool part. I think I woke up that next day, I had 20 text messages from guys around the league that I didn't even know, ex-players, current players, people that work for different teams. So it's glad to know people have my back. I think I play a pretty honest game. But like I said, those hits, they're legal. After speaking with George, they're legal. But a guy's taking a run at you,
where I come from, you take matters in your own hands, and that's what I did, and that's what I'll continue to do if people are going to do that with me or my teammate. Kachuk says he wouldn't change what he did. Yeah. What do you make of his comments? Well, he's gonna play the way he wants to play. I think if he just answers the bell right there, I don't think anything ever happens, right? And he actually might gain a percent of respect in the league. So that's where it stands. I think if you're going to run around like that, which I'm fine with, I said I like it. I wish we were playing in a playoff series. It would be great for us, for the fans of hockey, for hockey in general. But if you run around like that and you want to play big boy hockey, you have to answer the bell every once in a while. And he clearly hasn't done that through his whole career. So, were you at all concerned that you might miss coming out of the break, that they might extend the suspension? So I know you didn't want any games, but is two better than three or four or five? Yeah, obviously, yeah. But I think it's money well spent. I think if I don't play against them after the break, they're in our division. Hopefully I'm here for a long time. Next year, year after that, you know what I mean? Like, it's, there's no running away from it. Eventually, he'll get his. Zach Kassian fikk jo altså to kamper, og for de som tenkte at da er den episoden over, så hører vi jo her hva Kassian sier. Dette kan bli stygt når de to lagene møtes igjen om et par uker. Ja, 29. Jeg tror de møtes 29. og 31. Ja, noe sånt. Det er månedsskiftet i hvert fall. Ja. To kamper på rad. Og vi hører jo her at Kassian kommer til å ta hevn uansett om det blir denne sesongen eller neste. Det er ikke noe snakk om noe annet, og han fryder seg over at taklinger som Dick Kachuk gjorde er lovlig ifølge George Parris, som styrer player safety i NHL. For det åpner jo for at han kan gjøre sånt som han mener at han har holdt seg unna så langt. Men du, jeg skal utføre deg. Du svarte aldri på spørsmålet mitt tidligere. Synes du taklingene rettferdiggjorde reaksjonen til Kassian? Jeg synes ikke man skal gjøre det Kassian gjorde i det hele tatt. Men jeg forstår at han er rasende, fordi han føler at dommerne ikke beskytter han. Og hadde jeg blitt utsatt for det samme, så hadde jeg nok sannsynligvis reagert på samme måte. Men jeg synes ikke det er greit i det hele tatt. Problemet er at jeg sitter med en sånn hva skal man si? Jeg har vokst opp med at jeg må forsvare meg selv, at ingen andre står opp for meg, enten det er i skolegården eller hvor det er. Og det har ført til at jeg har blitt ganske hevngjerrig, føler meg litt mer hevngjerrig enn mennesker flest. Og jeg er veldig sånn, den mentale innstillingen min er at hvis du kødder med meg, så skal jeg tidoble det med deg. Og sånn spilte jeg vel litt fotball også. Nå var jeg ikke utsatt for så mye stygt der heldigvis, men hvis noen taklet meg stygt, så taklet jeg styggere. Og det er ikke noe bra mennesketrekk. Det er ikke noe sånn, det er flaut å si det egentlig, men det er sånn det er likevel et mennesketrekk da. Ja, og den taklingen fra Kachuk, altså at NHL kan ikke akseptere sånne taklinger. Det kommer masse søksmål fra ex-spillere her om 10 år, om 15 år, om 20 år, om 30 år, hvis ikke NHL får bukt med det her. Fordi vi begynner å lære mer og mer om skader på hjernen, og den såkalte CTE-skaden. Den hver eneste lille skade på hjernen blir der for alltid, og neste lille bare øker det totale skadeomfanget. Så derfor er eksempelvis en kroppstakling hvor det er kropp mot kropp, ikke hodet i det hele tatt, kan påføre hjerneskade. Hele greia handler om at et sammenstøtte må være hardt nok til at hjernen treffer hjerneskallen. Da får det en liten smell. Jo flere sånne smeller, jo verre blir det. Min totale amatørteori er eksempelvis at O.J. Simpson hadde CTE. For det fører, i tillegg til depresjon, så kan det også føre til aggressivitet. Og jeg har sett en del ex-spillere ta liv av seg og sånt også. Så
Det Matt Tkachuk gjør der er ordentlig stygt. Og det samme er det Cassian gjør da. Og problemet her nå er at vi har fått en situasjon som ligner veldig på den vi hadde med Steve Moore og Markus Neslund for 15-16 år siden. Ja, 15-16 år siden. For de som ikke kjenner til den, så er det bare å google Steve Moore og Todd Bertuzzi, så får du den. Men det startet altså med Markus Neslund. Startet egentlig med mer enn det også. Steve Moore var en skikkelig drittspiller. Han var en spiller som taklet andre lagspillere stygt over streken. Han var skikkelig, drittsekk på isen. Ligner veldig på det Matthew Tkachuk er, bortsett fra at Steve Moore var en dybde, altså en tredje-fjerde rekkespiller og ikke spesielt god, mens Tkachuk er litt stjerne, er en stjerne. Så var jo problemet han det startet altså med, eller da de gikk til helvete, det startet med at Steve Moore taklet Markus Neslund, stjernespill på Vancouver Canucks, kaptein, poengkong i NHL, taklet han veldig stygt, var ikke ute etter pucken i det hele tatt, og tok Neslund i hodet. Så ønsket jo da lagkammeratene til Neslund, og spesielt den tøffe rekkekammeraten hans, Todd Bertuzzi, at Moore skulle ta en slåsskamp for å svare for seg da. Men Moore ville ikke det, da de møttes i en senere kamp. Moore bare skjøyta vekk, så skjøyta Bertuzzi etter han, dro taket i trøya hans og slo han i bakhodet. Og slo han vel bevisstløs der og da, tror jeg. Moore gikk i isen, Bertuzzi landet over han, og så fulgte en haug av medspillere på begge lag, og kastet seg over. Så Moore ble liggende på isen lenge, endte med nakkebrudd og alt mulig, så karrieren hans var over etter det. Og det hele endte jo i sivil domstol, hvor partene 10 år etterpå, i 2014, ble enige om hva Bertuzzi og Vancouver og sånt skulle betale. Da. Men hele den greia startet jo med at Steve Moore var en dritt som ikke tok ansvar for sine egne handlinger, og som ikke ble straffet av NHL. Han fikk ingenting for den stygge taklingen på Markus Neslund. Og nå sitter vi her også i 2020, og NHL ser ikke ut til å ha lært noe, eller eventuelt har glemt det da. For nå har vi akkurat det samme, hvor NHL ikke stiller Matthew Tkachuk til ansvar for hans handlinger. Zach Cassian har tatt saken i egne hender. Tkachuk har ikke stilt opp på slåsskamp. Edmonton-spillerne føler at blikket på en måte tilfredsstilt, hevntrangen deres blir ikke tilfredsstilt, og du hører hva Zach Cassian snakker om her. Dette her er jo ikke over i det hele tatt. Og det er derfor vi bør ha et rettsvesen. Det er derfor vi har et rettsvesen i samfunnet, ikke sant? Det er derfor hvis jeg går og slår ned deg på byen, så må politiet gripe inn og gi meg straff. Vi kan ikke ha det sånn at du da skal ta hevn. Det kan ikke funke sånn. Og hvorfor vi mener at det skal funke sånn i ishockey er beyond me. Det er ikke sånn det kan fungere. Det er neandertalsk. Det er jo utrolig altså, merkelig. NHL, altså, ja, de henger fortsatt bak. Men de har jo tatt steg de siste årene, og det er jo, altså, alle er jo mye mer bevisst på denne type spill. Det er jo tre steg tilbake nå, at de plutselig lar denne type taklinger bare gå fullstendig ustraffet. Ja. Ja, det er en vanskelig balansegang, fordi det er så populært med, for det første er slåsskampet veldig populært. Det jubles jo mer for slåsskamper enn skåringer i Nord-Amerika. Nordamerikanere er veldig glad i vold. Og så har vi den kulturen her da, og den, nå har vi jo fått med oss den sesongen her at trenerne har jo bidratt rimelig bra til å opprettholde den kulturen der med sin behandling av spillere. Men
Man skulle tro at nå som NHL har på en måte inngått forlik i den første store massesøksmålet om hodeskader, så skulle man tro at de da kunne ta ting litt mer alvorlig. Mm. Men som du sier, så tar de her et steg tilbake i stedet, altså. Så ja, det er rart at man ikke kan lære av historien. For det her er minner. Vi får virkelig håpe at ikke dette får samme utfall som Steve Moore-saken. Heldigvis er jo det en unik hendelse i NHLs historie. Men sånn Zach Kassian snakker og sånn Matthew Tkachuk oppfører seg, så er det ikke godt å vite. Og det var jo en... Helt kjapt. Nei, og det var jo en tredjepart den gang. Todd Bertuzzi hadde jo egentlig ikke noe med konflikten med Marcus Nesel og Steve Moore å gjøre. Og vi kan jo komme til å se det her også. Det er jo ikke sikkert at Zach Kassian går etter Matthew Tkachuk. Kanskje han går etter Johnny Gaudreau eller noen andre. Ja, det er nesten det du framprovoserer da. Når Tkachuk ikke står opp for seg selv heller, og man ikke får endte på den måten. Ja. Men helt til slutt, vi må videre. NHLs mest forhatte spiller, Tkachuk eller Marchand? Hvis du spør NHL-spillerne, så tror jeg det er Matthew Tkachuk. Hvis jeg spør deg, så er det Marchand. Jeg kan ikke fordra Brad Marchand. La merke til, du var jo sett vanlig fornøyd når Marchand ikke klarte å dra med seg pøkken på, ja, på et straffeslag. Det var helt nydelig. Helt nydelig. Absolutt 100% av min evne til å være skadefro kom fram i den situasjonen der. For Marchand har jo, i tillegg til å spille over streken, nå har han skjerpet seg litt på dette da, men likevel, historisk sett, han har vært i NHL lenger enn Tkachuk. Han har vært den spilleren som har vært over streken hele tiden. Han har for så vidt stått litt opp for seg selv da, men i tillegg så har han jo det greiene ut, altså, som å sleike på folk og sånt, som er helt... Ja, lavmål. Ja, det er så lavmål. Det er så lavmål at det er... Må nesten gi gutten kred for at den klarer å tenke ut noe som er så lavmål. Ja. Men du, ikke før hadde, hva sier man, støvet lagt seg i Edmonton, så eksploderte, jeg skal kanskje ikke bruke et sånt ord, men så slo den en ny, nei, ikke det ord heller. Så fikk plutselig Gerard Gallant sparken i Vegas. Jeg liker, Markus, at du er såpass våken i 2020 at du skjønner at her sprenges det og bombes det litt for mye i den virkelige verden til at man bør bruke sånne metaforer om en treneroppsigelse. Det ble for mye. Men dog, likevel, Gallant sparken i Vegas. Her snakker vi da mannen som har hatt det litt. Han har jo ikke hatt det bare greit. Han fikk sparket på bortetur med Panthers eller noe sånt. Gjorde han ikke det? Fikk ikke være med spillebuss tilbake på hotellet. Han kom tilbake, tok Golden Knights, Golden Misfits, til Stanley Cup-finalen i klubbens første leveår. Sluttspill i andre sesong. Og ligger per i dag 3 poeng bak førsteplassen i Pacific. Så får han sparken. Ja. Så du den kom, eller? Nei, jeg gjorde ikke det. Men nå oppdaget jeg først i dag da, at Gerard Gallant var en leiemorder som tilstod 27 drap og 12 drapsforsøk mellom 1978 og 2003, som hovedsakelig drepte Quebec-baserte kriminelle gjenger. Eller kanskje jeg gikk inn på feil Gerard Gallant på Wikipedia nå? Kan ha vært feil Gallant. Det var to av dem, ja. Nei, jeg så ikke den komme. Jeg så ikke den komme. Han var jo... Var han ikke nominert til Jack Adams? Han var i hvert fall det etter finale. Vant han ikke? Eller var han finalist? Ja, han var i hvert fall finalist. Han vant Jack Adams i 2018, ja. Riktig. Ja. Og coachet jo All-Star-kampen i både 2016 og 2018. Og skulle jo egentlig coache den nå også. Ja, foreløpig så tror jeg fortsatt han skal det, men... De må vel løse den situasjonen nå. Kanskje Pete DeBoer går fra å få sparken i San Jose til å coache All-Star. Ja, for der sier du det. Pete DeBoer, som fikk sparken etter en elendig første halvsesong i San Jose, han får jobben, og det blir annonsert på Dirra. Ja, og det er...
andre ansettelse på rad, det som gjøres uten at man gidder å sjekke om det finnes andre gode trenere i verden. Det er altså 31 lag i NHL, og som vi fleipet med sist, det er visst bare 31 eller kanskje 35 trenere som er gode nok til å coache der. Merkelig det der. Ja. Man kan jo lure litt på hvorfor man har så lite tålmodighet med Gerard Gallant, da. Om det er noe personlig som ligger bak, om det er noen spillere som har klagt, om det har skjedd noe annet. Det er litt merkelig. Du får også følelse at det må ligge noe annet bak, ja. 5 poeng bak førsteplassen, altså, i Pacific. Ja. Nei, unnskyld, 3 poeng. 3 poeng. Ja, det er vanskelig å forstå, altså. Klubben er jo, går jo bleier fortsatt, da. Klubben er så ung. Altså, de skulle jo egentlig ikke vært noe playoff-team i det hele Nei, tatt. Nei, og der gjorde jo Josh McPhee en fenomenal jobb da han var manager. Han er jo fortsatt veldig involvert som president. Det er vel rimelig 100% at ikke denne beslutningen er tatt av manager Kelly McCrimmon alene. Men, ja, nei. Det var store forventninger til Vegas før denne sesongen, da. Man regnet jo med at Pacific skulle være enkel match for dem, bortimot. Det er jo den svakeste divisjonen i NHL, men nei, det er vanskelig å forstå, altså. Og så hentes Pete DeBoer inn, som har hatt et veldig bra mannskap i San Jose. Tok det til Stanley Cup-finale første sesong, så det var veldig bra. Så var det tap i andre runde, tap i tredje runde, og så var det conference-finalen i fjor. Så ja, jeg vet ikke, altså. Jeg blir litt lei av å se det samme trynen også. Ære være Chicago Blackhawks som ansatte Jeremy Colleton. Ja. Jeg så noen spekulerte at St. Louis satte en ny presidens. Heter det det? Presidens? Uff, nå følte jeg meg som i fjor da de ansatte en ny trener og plutselig vant. Og at kanskje litt for mange klubber tror at det er alt som skal til. Ja, og man kan jo nesten tilgi dem for å tro det, fordi Pittsburgh gjorde jo det samme da de vant i 2016. Så det hender jo, men da må du ha et veldig bra lag da, i utgangspunktet. Jeg er ikke helt sikker på om Vegas Golden Knights har bekkene til å gjøre det. Ja. Dette her skjønner jeg lite av, egentlig. Jeg må ærlig innrømme det. Jeg tror ikke det kommer til å få noe særlig stor effekt. Og det er litt gøy at jeg sier det for så vidt, for da kommer det helt sikkert til å få kjempestor effekt. Ja, vi får se. Ja. Du, jeg tror det får være det for nå. Hyggelig å snakke hockey. Ikke så. Vi snakker snart igjen, vi. Ha det bra. Hei.